I denne videoen skal vi se på skjermutklipp og egendefinert animasjon. Først skjermutklipp, kanskje en av de funksjonene jeg bruker aller mest i PowerPoint. Det handler om å klippe ut deler av en skjerm, la meg vise. I denne oppgaven skal vi gå ut på internett, og så skal vi finne Høgskolen i Østfold. Det gjør du enten med å skrive inn Høgskolen i Østfold i Google og trykke her på kartet, eller så kan du gå til Google Maps og skrive inn adressen til Høgskolen i Østfold, som er Høgskolen i Østfold, Braveien 4, 1757 Halden. Og da kommer vi til Høgskolen i Østfold, og oppgaven går på at du nå skal lage en bil som kjører fra der du bor til Halden, noe du som nettstudent ofte slipper å gjøre da. Jeg bor nesten akkurat på Høgskolen i Østfold sin campus i Halden, så jeg får lage en fiktiv reise, og jeg later som jeg bor i Bergen i dette eksempelet. Da går jeg på Directions, og så skriver jeg inn på hvor jeg bor igjen, Bergen, så trykker jeg Enter. Nå vil jeg få et forslag til en kjørerute mellom Bergen og Høgskolen i Østfold. Så det jeg skal gjøre nå skal jeg ta et skjermutklipp av dette kartet inn i dette lysbildet i PowerPoint. Da går jeg tilbake til PowerPoint, da ligger nettleseren rett under. Så går jeg på skillekortet, sett inn. Så går jeg på skjermbildet, og så velger jeg den nederste valget her som heter skjermutklipp. Så blir skjermen melkehvit, og muspilla mi, den blir et kors. Nå skal jeg ta med meg dette kortet, den tar jeg godt på utsida av Bergen her, og så tar jeg og får med meg helt ned til Halden, på denne måten. Jeg tar omtrent som en 16:9 skjermformat ville se ut i utklippet mitt. Sånn, da fikk jeg inn dette bildet inn i min PowerPoint-slide. Og nå trenger jeg å finne meg en bil som kan kjøre til Halden. Jeg går inn på Sett inn, og så går jeg på Bilder, og så velger jeg Stokkbilder. Det er en database med bilder som jeg kan bruke for å finne det jeg trenger å visualisere. Jeg prøver meg kanskje først på et ikon, skriver Bil og trykker Enter. Ja, her var det i og for seg en bil. Jeg prøver også på klistremerker, bare for å se hva jeg har der. Bil. Det var en kulere bil, så jeg tar dette klistremerket, og så trykker jeg på Sett inn. Og da har jeg altså denne bilen som jeg nå plasserer her borte i Bergen, på denne måten. Og så er hemmeligheten nå, at nå skal jeg gå og trykke på Bildet, og så skal jeg trykke på Animasjoner. Og så går jeg ned her, det står på pil nedover, og så har jeg et valg her som heter egendefinert bevegelsesbane. Da trykker jeg på den, og så må jeg da gjøre en jobb her med å tegne ruten fra Bergen. Håper at musa mi vil være med hele veien bort her. Oi, det var en sidesprang bort til Gardermoen. Det var ikke fly denne gangen, så jeg går ned til Høgskolen i Østfold, og så slipper jeg den der. Nå kan jeg gå og velge å dobbeltklikke på Halden. Da vil jeg, hvis jeg går her til venstre og trykker på forhåndsvisning, så vil jeg se denne bilen kjøre denne strekningen. Det gikk veldig fort. Nå skal jeg gå inn, og så skal jeg gå inn og gå bort her, trykke på bildet igjen, og så står det øverst til høyre her nå, lengst til høyre, så står det ved klikk. Jeg velger med forrige. Og så velger jeg at varigheten på turen, den skal være på 6 sekunder. Og så vil det se ut sånn når jeg går til lysbildefremvisning. Og bilen kjører til Halden og Høgskolen i Østfold. Dette her er en veldig enkel måte å lage egentlig en animasjonsfilm. Du kan bruke veldig mye visualisering, at du setter et bilde oppe på en bilde, og at dette bildet visualiserer seg. I stop motion animasjon så ville det tatt utrolig lang tid. Det er veldig enkelt å få til en visualisering av ting som skal flytte seg i forhold til hverandre ved å bruke egendefinert animasjon.